Ja, Torgeir Bjørman, da har vi ansatt ny hovedtrener Eirik Skjøne på en permanent avtale. Hvorfor falt valget på? Det var et kort betenkningstid internt i klubben mellom i styret og med meg. Så vi visste jo at vi hadde den langsiktige treneren inne allerede, og da ble valget ganske enkelt også at vi går for det på kortsiktig. Vi tror også at han er rett person i forhold til den spillertroppen vi har, til å få det beste ut av det vi har, som den samme troppen som har underprestert veldig i det siste. Dette er en avtale som streker seg utover årets sesong. Ja da, det er ut 2023, så 2,5 år foreløpig, som han sier. Så, og det håper vi også. Så nei, vi tror Eirik er helt riktig mann til å ta klubben videre i form av tydelighet og en klar spillerstilidentitet som gjør at publikum på Nadderud kan i hvert fall ha en tanke om hvordan å se hvordan vi ønsker å fremstå. Og så vil det selvfølgelig gå kamper hvor det ikke synes veldig mye, men over tid så skal man skape en klar identitet i hvordan vi ønsker å fremstå. Spillestil og identitet, hva er det han står for? Hva er det publikum kan vente seg? Nei, det viktigste er vel passningsspill, hurtig passningsspill, som for så vidt alle sier, og det skal gå fort fremover når det er mulig. Men en klar, spillerne får en klar beskjed om hvordan ting skal foregå, hvordan man skal få det til, og så får vi se hvor fort dette går. Vi har litt dårlig tid, men samtidig, vi har en gyllen generasjon med unge spillere som kommer opp også, som har spilt mye allerede i år, som gjør at på kort sikt så er Eiriks hovedoppgave få fart på den etablerte delen av den troppen vi har. For vi har mange med god erfaring og som har bra nivå inne, men som har kanskje underprestert litt. Og så er det fortsatt utvikling av de unge og sette dette sammen i en klar strategi om hvordan vi ønsker å fremstå. Så tror vi at poengene kommer forhåpentligvis veldig fort, allerede forhåpentligvis mot Godset neste helg. Det har jo vært noen reaksjoner. Vi har jo snakket om det de siste dagene også på pressekonferansen her fra supporter. Og det er jo naturlig når man ser på tabellen og litt på prestasjonen også. Og noen har jo til og med nesten lyst fred over Stabæks eliteserie mine. Men så ille står det vel ikke til. Det er fortsatt tid og rom her. Ja, det er 20 kamper igjen. Vi vet at det er en tøff oppgave, men vi er jo ikke alene der nede. Og det er nesten identisk tropp som ble nummer 8 i fjor. Det er kanskje en forandring med Emil ut. Men med litt utvikling og bra struktur så mener vi at mange vil løfte seg. Og derfor tror vi også at det vil ta oss mye poeng etter hvert. Og så gjelder det at de poengene begynner å rulle inn så fort som mulig. Men det viktigste nå er jo at spillergruppa har tro på prosjektet, tro på de oppgavene de får tildelt, og så vil det settes tøffe krav til hvordan dette skal utføres, og hva som må til for å helt tatt få lov til å spille. Torgeir, Eirik Skjøne er en av de yngste eliteserietrenerne noensinne. Det er en sånn bølge som er ute i Europa også, med unge trenere som har gjort det svært godt, ja, Julian Nagelsmann blant andre. Det er en bølge vi også hopper på. Ja, det er vel ikke derfor vi velger Eirik Skjøne, men vi tror det passer Stabæk i dette tilfellet veldig godt, både på kort sikt og lang sikt. Så tror vi at det han står for, den personligheten han har, til tross for ung treneralder, så tror jeg at det er god mix med Stabæk som klubb og veien videre. Ja, som sagt, vi er veldig fornøyde med å få dette avklart, og at det også ble permanent avtale, sånn at man også kan se det litt i lengre bildet, selv om det er det korte bildet som er aller viktigst nå.